Nei, jeg synes han var litt tung, litt overvektig og litt for dårlig trent egentlig til å kunne overbevise. Men han hadde jo bra fart da, vi så på løpinga. Han skjøt ut av startblokken og ledet lenge før han måtte gi seg der også. Så nei, det blir ikke han. Nei, du kan si allerede nå at det ikke blir han, selv om det er to der igjen av vinduet. Ja, altså lønnskravene er for høye, og alderen er vel kanskje litt for høy også. Og så han er for lat. Totalt sett. Ja, tøff ord der fra Ekdal. Nå har vi for så vidt prøvespillere med oss her. Og, hva tenker du om å få den dommen sånn rett i trynet og rett etter første trening? Ja, det er jo rett i trynet, men det som er så fint med Kjetil, at den er dønn ærlig og sier det rett til meg da. Riktig nok via det her og noe, men altså uansett så tar, jeg er ikke sjokkert, men klart, jeg gjorde i hvert fall mitt aller ytterste. Godt fornøyd med den løpsøvelsen som Kjetil refererer til her, der jeg i grunn av parkerte hele startelveren fra i går. Og klart, om ikke det er godt nok, når du vet alle de andre kvalitetene jeg besitter, så kan jeg være enig i at en 210 000 i måneden kan være drøyt, men jeg har sagt at jeg kan gå litt ned på det da. Men jeg tror ikke siste ord i denne saken her er sagt. Kai Eriksen, min agent, skal jo ha et møte her nå med Tor Christian etterpå, så får vi se hva vi blir enige om. Nå kan det bli farlig. Hulsker! Er det en av oss som skårer Bernt Hulsker etter at ballen spretter startsvei? Like så kommer det med venstre i stedet, og der er Bernt Hulsker! Kommer ikke forbi, og det er strålende avslutning igjen! Så er Hulsker der. Hulsker, og så setter Bernt Hulsker for Bernt Hulsker og start. Bernt Hulsker sender start i ledelsen i Stavanger. Hulsker får med seg denne hjørnet av Borg. Det er en meget forhold. Det er en til start. Ja, Bernt. Du har vært på besøk her hos oss i dag. Veldig trivelig gjensyn. Mange folk som kom hen for å si hei, både Kjetil og gamle lagkammerat. Hvordan er det å være her på Sparebanken Sør Arena igjen? Nei, altså jeg er jo følelsestypig da, så jeg blir jo nesten litt rørt bare når jeg kjørte inn her med leiebilen og parkerte på gamle plassen min som vanlig, rett framfor døra selvfølgelig. Og så var det inn her, og kjente nesten, det er sånn egen lukt når du kommer inn her. Det er greit nok, det er jo litt sånn gammel gymsalsvette, men det er en egen lukt her nede som slo med 7-8 år tilbake i tid, innom gamle, vi hadde jo billiardrommet inne på, der hadde vi sosialrommet før, der hadde de nå analysen fra kampen i går, så vi sneik meg inn og fikk en liten sniktitt der også. Og så var det inne i garderoba, få treningstøy med Øyvind, som i gamle dager, inn og få bli leksa opp av treneren på treningsrommet, og så var det en fin liten økt med gutta. En helt, helt strålende dag. Ja, på økta der, altså, sånn, det er jo fra spøk til alvor der, du lå og dro på de gutta der, og du viser deg, og du er i bedre form enn du har vært på lenge, eller hva? Ja, det kan jo, men altså, jeg er litt lur da, for jeg har jo løpet som jeg gaselle, Ole. Det gjør jeg. Og så liksom løper maks opp til midten, og så retarderer du sakte, men sikkert ned mot 16 meter. Så det er sånn en lure alibi-løp, vil jeg kalle det. Men klart, etter 4-5 sånne drag, da får jo resten å koste seg med litt sånn rolig fotballtennis og firkant. Og da lå jo i strødd og måtte jo bæres inn her. Så det krevde alt de hadde av kraft, de løpet der. Du er her med VGTV der, rundt og besøker klubbene, og du har jo følt Start på like linje med andre klubber, men hvordan ser du på høsten å få starte? Det blir veldig spennende. Ja, det blir veldig spennende. Jeg er for VGTV og Eurosport, det må sies da. Men det blir tøft hele tiden. Nå så vi Sandefjord meldte på igjen etter en god kamp mot Vålerenga, så fikk de 3 fortjente poeng her nå mot Tromsø. Så de, liksom, klart, de hekta seg litt på dem også. Så har du jo Bodø-Glimt der som vant. Så er det Stabæk, Lillestrøm, Start tror jeg som må kjempe om den kvalikplassen, og kanskje, jeg tror kanskje Start har sjanse til å komme seg på en trygg plass også, men det blir et rotteres helt inn, det er vanskelig å si nå. Og så er det liksom på slutten av sesongen, så er det jo mer og mer tilfeldigheter, mer og mer bingo alle kampene, så det her blir utrolig spennende. Det er også artig at det er spenning både i topp og i bunn, og klart vi skulle gjerne vært foruten Start der nede, men
Det var artig å følge med litt I hvert fall for oss litt utenfor. Og så her jo du hadde vel med deg Kjetil egentlig når du reiste rundt og besøkte klubber her tidligere. Nå jo han hoppet av, og dere ikke kollega lenger, men nå kan du si du som kjenner han som kollega på en litt annen måte. Hvordan Kjetil? Han så alvorlig og så, hva skal man si, fokusert alltid, eller du klarer vel å dra han litt utpå med litt historier og ja, ditt smil? Jo da, men det jo sånn, det jo det han gikk av, vet du. Men han har jo utviklet seg, han også, tror jeg, men han jo knallhard og beinhard, og når det kommer til konkurranse, og når det kommer til jobben han skal gjøre ut på her, så det stone face, og det 100% fokus, og da det vanskelig å komme inn på han og prelle det meste av, da har han en sånn ekstrem fokus da. Det en av styrkene hans, at den enorme dedikasjonen han har. Men klart når han utenfor, du ser jo her, det jo bare skitprat, det jo nesten for mye, det ble jo skjelt ut etter notene når jeg kom inn her. Og da har du den siden da, så han klarer å skille veldig bra, så det en utrolig dyktig fagmann. Og så en, ja, vi kaller det en spilloppmaker utenfor banen. Stående, veldig hyggelig å se deg, Bernt. Vi håper ikke det blir så lenge til neste gang. Det håper jeg også, og jeg helt sikker på at det ikke tar så lang tid.